Omvendt statistikk. I denne videoen så skal vi se på sannsynlighet, og spesielt så skal vi se på utfallssannsynlighet. Som nevnt tidligere så har vi sannsynlighet her som vi deler inn i to, nemlig eksperimentell sannsynlighet, som vi har en egen video på, og utfallssannsynlighet, og det er det utfallssannsynlighet som denne videoen skal dreie seg om. Vi starter med en læresetning eller et teorem som heter den store talls lov, som sier at dersom vi tar den eksperimentelle sannsynligheten, som altså er denne andelen her, og så tar vi grenseverdien når vi tar uendelig mange forsøk, store n, så kaller vi den for P av U, som er da utfallssannsynligheten. Det er altså antall gunstige, som er den blå her, delt på antall mulige totalt, der antall mulige går mot uendelig. Og det er jo da en teoretisk verdi når vi ser på det i det lange løp. Altså, P av U er andelen, og husk at andelen er altså den brøkken her, og i det lange løp, det kan vi se på da som den grenseverdien her nå, når vi tar uendelig mange forsøk. Når n er lik stor, så er det ofte sånn at vi tar utfallssannsynligheten og den eksperimentelle sannsynligheten er ganske lik. Så det kan vi huske på, men hva er stor, det kommer an litt på fra tilfelle til tilfelle. Men vi skal huske på at i mange sammenhenger, og det gjør vi det klart da, for når vi gjør det i oppgaver, så er det ofte sånn at vi tar at den teoretiske, når n går mot uendelig, da, er ofte veldig lik da, den eksperimentelle sannsynligheten. Med god tilnærmelse når n er lik stor. Så det gir oss en mulighet til å definere utfallssannsynlighet. Så basert på stortallslov, så kommer vi nå til å gjøre en tilsvarende definisjon. Men før vi gjør det, så vil jeg bare nevne at det er flere måter å definere en sannsynlighet på. Vi gjør det i dette kurset her i et grenseverditilfelle, og velger den tilnærmelsen til definisjonen. Og da henviser vi til stortallslov som en motivasjon for definisjonen. Så definisjonen. Så motivert ut fra stortallslov, så definerer vi oss nå utfallssannsynlighet, som er da en definisjon, som er da det samme som i stad, men da vi ser på altså den her, og kaller den i vårt tilfelle for utfallssannsynlighet, som er altså som sant en teoretisk sannsynlighet. Og vi kaller det, sier at en teoretisk sannsynlighet, fordi at vi i praksis ikke kan ta n likt uendelig, men det er det vi har som referanse og som definisjon. La oss ta et eksempel. Vi ser på et eksperiment E, der vi kaster en balansert terning, sånn som vi ser her. Vi observerer antall øyne. Og utfallsrommet omega, det består da av 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altså mengden 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og jeg gjentar meg selv, men det er viktig. Før vi starter, så ser dere at vi skriver opp hva eksperimentet er, og det er bare et par linjer som er ferdig. Og deretter så skriver vi opp tilhørende utfallsrom. Når denne og denne er på plass, så er vi i veldig mye bedre stand til å kunne svare på eventuelle spørsmål, og vi forstår egentlig hva vi ser nærmere på. Så disse to tingene er viktige å huske på. Så hva er da utfallssannsynligheten? Jo, det er P av 1 i en sjettedel. Det samme er P av 2, 3, 4, 5 og 6. Her bare skrev vi opp svaret. Og det er fordi på en måte vi vet at det er en sjettedel. Og det vi mener her da, det er faktisk at vi for eksempel da ser på P3, så mener vi da at P3 det er det samme som når vi gjør uendelig mange forsøk, så er det antall utfall som får tre øyne delt på antall forsøk vi tar da totalt sett,
så går den grenseverdien mot en sjettedel. Og akkurat det der stemmer med vår intuisjon, men vi skal i et senere eksempel ta utgangspunkt i definisjonen og vise at det blir sånn som dette der. Men her, i dette eksempelet her, nå skrev jeg det bare ned, rett opp og ned, og appellerer til intuisjon. Men som sagt, dette her er bare et oppvarmende eksempel til det eksempelet vi skal se på senere i denne videoen, der vi skal eksplisitt skal ta for oss definisjonen av utfallssannsynlighet. La oss se på noen egenskaper for sannsynlighet, og her blir det litt teknisk, men det er faktisk viktig å få med seg det litt tekniske likevel, og jeg skal prøve å illustrere det med en figur. Egenskaper til sannsynlighet er at for alle betyr det tegnet der utfall U, som er en del av utfallsrommet omega E, tilordnes eller er assosiert med en tilhørende utfallssannsynlighet. Utfallssannsynlighet. Det er altså den ene egenskapen som jeg har lyst til å nevne for en sannsynlighet. Den andre egenskapen er at den utfallssannsynligheten den er nødt å være mellom 0 og 1. For er en sannsynlighet ikke mellom 0 og 1, så er det ikke en sannsynlighet. Da er det en ugyldig sannsynlighet. Det er det vi mener med sannsynligheten, at det er en andel av det totale, og da må den andelen av det totale være innenfor totalen. Så i praksis så betyr det at P av U er mellom 0 og 1. Dette sier at det eksisterer en utfallssannsynlighet for alle utfall U som er med i utfallsmengden, og at den ligger mellom 0 og 1. La meg prøve å illustrere dette her, for dette ble litt abstrakt. La oss si at vi har et utfallsrom som ser sånn ut. Utfall 1, utfall 2, utfall 3, utfall 4 og utfall 5. Da sier vi at det eksisterer en tilhørende utfallssannsynlighet, så den karen der har assosiert ved seg en tilhørende utfallssannsynlighet, kallet P1. Denne har også en tilhørende P2, denne har tilhørende P3, denne har tilhørende P4, og denne har tilhørende P-indeks 5. Altså, til et hvert utfall U, så har vi assosiert et tilhørende utfallssannsynlighet P av U, i dette tilfellet P av 1. Og det er det det litt tekniske her sier, og i tillegg da, så må hver av disse utfallene her ligge mellom 0 og 1. Det er det det litt tekniske her sier. Så utfallssannsynlighet, det er litt langt ord, og i mange sammenhenger så kaller vi det bare for sannsynlighet, uten det her utfall foran. Så vi kommer nå senere i det kurset her til å bare snakke om sannsynlighet, og da mener vi den grenseverdien som et gitt utfall da har, når vi gjør uendelig mange forsøk. La oss utvide definisjonen til å snakke om utfallssannsynlighet for en begivenhet. Og det er helt analogt til det vi gjorde i eksperimentell sannsynlighet i en tidligere video, der vi gjorde en utvidelse. Så det vi gjør her er at hvis vi har et eksperimentell sannsynlighet for utfall, eksperimentell sannsynlighet for utfall, utfall, store S, der S er da en begivenhet. Så en begivenhet, det er da store S. Da er altså den tilhørende andelen denne her nå, og da sier vi at den tilhørende sannsynligheten, som vi da kaller med en stor P av S, som dette, er altså utfallssannsynligheten for tilhørende begivenhet. Så hvis vi da ser den tilhørende utfallssannsynligheten for eksperimentelle sannsynligheten for ett utfall, så vi at da var det sånn, der vi hadde en indeks U her, og så i den forrige videoen så utvidet vi det med at bare indeksen her får en stor S i seg, og det er jo nøyaktig analog utvidelse her nå, bare at vi da slenger på den der limiten her, der vi tar uendelig mange forsøk.
Så det er helt analogt til den forrige videoen. Så bortsett fra at vi da tar med også den n går mot uendelig her, at vi gjør uendelig mange forsøk i det lange løp. Så i det lange løp henspiller til den grenseverdien. Så som vi nevnte tidligere, vi ser da at vi har stor S her for begivenheter, mens vi har liten p, stor p, p av S for begivenheter, mens liten p for sannsynlighet assosiert med et utfall. Hvorfor? Jo, fordi at p av u ser vi som de fundamentale byggeklossene. Det er det som er mest fundamentale som er i, som vi kan se på her. Og der denne her bygges opp av flere sånne små byggeklosser. Så det her er på en måte den minste byggeklossen. Det her består av der vi har tatt flere byggeklosser inn i en begivenhet. Og derfor så kaller vi den for stor, mens den minste enheten har da fått en liten p for seg. Så sånne små detaljer i notasjonen er faktisk ganske viktig for å forstå hvordan teorien bygges opp. Så P av S er altså en utvidelse av P av U, der den her er mest fundamental. Den er mest fundamental, så det kan du da se på som byggeklossen. La oss ta et eksempel. Et eksperiment E består av at vi kaster en terning og observerer antall øyne. Utfallsrommet er da 1, 2, 3, 4, 5, 6. Finn sannsynligheten for at begivenheten ved hjelp av definisjon. Så nå gjentar vi det samme eksperimentet som vi gjorde tidligere i videoen, men vi gjør det mer teknisk ved å bruke definisjon for sannsynlighet, sånn som vi har definert, med grenseverdier og sånne ting. Litt teknisk, men det er bra å ha gått gjennom dette her en eller to ganger i livet, for å forstå hva som ligger bak, så la oss starte. Vi har en begivenhet S1 som består kun av utfallet 2, at vi får da to øyne i terningen. Vi kaller en begivenhet S2, som betyr at som er mengden av øyne 1, 3 og 5, som er altså oddetall øyne i utfallet på terningen. Finn begivenhetssannsynligheten via definisjonen for disse der. Så la oss ta først S1, og deretter S2, og da ser vi sannsynligheten for at begivenheten S1 inntreffer. Da ser du at vi har bare tatt S1 her og satt den inn der, og det er bare ett utfall i dette tilfellet. Jo, men da er det N2 antall utfall av to øyne i terningen av totalt Nils antall forsøk. Og når vi gjør det og tar antall forsøk og gjør og slår terningen da uendelig mange ganger og sjekker da hvor mange ganger får vi toere og finner den andelen og den grenseverdien av det forholdet der, da sier det her da bare ett utfall, så er det da lille p2 som vi vet er da en sjettedel. Dette var et litt trivielt eksempel der vi bruker et veldig på en måte tungt maskineri for å vise et relativt enkelt og trivielt eksempel. Men la oss nå se på den der det er litt mindre trivielt, men det er viktig å forstå den tekniske bak dette her for å forstå litt om teorien. Så la oss starte. Vi ser nå på sannsynligheten for at begivenheten S2 inntreffer. Jo, men da vet vi at S2 er jo den begivenheten, det er jo den mengden der, så for S2 så substituerer vi inn her nå. Jo, men det er jo da det samme som å si at det er det samme som at antall ganger S1 inntreffer av totalt N antall forsøk. Men det er jo det samme som antall enere vi får, pluss antall treere vi får, pluss antall femmerøyner vi får når vi slår terningen vår. Og da ser vi at vi kan delt på n, så det er altså en andel. Men da kan vi splitte opp den n her, ser jeg fellesnevnet sånn. Her er det hensiktsmessig å gjøre det, og det her trenger vi, ser vi, litt av den brøkregningen som vi har lært om i matematikk. Så det er viktig å kunne elementær algebra for å kunne forstå dette her.
Så N er en fellesnevner, så vi splitter opp den i disse tre. Hvorfor gjør vi det? Jo, for da ser vi også nesten som PIL-metoden som vi husker fra matta, at vi skal ta limiten av hver enkelt av disse tre her. Så vi skal ta limiten av denne, N1, og vi skal ta limiten av N3 delt på N, og N5. Men hver enkelt av disse her, det er jo den her, kjenner vi igjen som P1. Den blå her kjenner vi igjen som P3. Og den røde her kjenner vi igjen som lille P5. Så små P-ene der nå, det er da utfallssannsynlighetene, som er de mest fundamentale byggeklossene. Og da ser vi at P av begivenheten består av en sum av de tre fundamentale byggeklossene der, P1, P3 og P5. Og det er da en sjettedel hver enkelt av dem, og det blir da tre sjettedeler som er lik en halv. Konklusjonen er altså at sannsynligheten for at begivenheten P av S2 inntreffer er en halv eller 50% om du vil. Med andre ord, sannsynligheten for at vi får et odde antall øyne når vi slår en terning, det er da lik en halv, altså 50%. Så det å forstå hva vi regner på er et veldig viktig aspekt. Et annet viktig aspekt her nå er å skjønne at når vi i praksis skal regne på denne type oppgaver, så bruker vi ikke denne fundamentale definisjonen her av sannsynlighet for å kunne regne ut svaret. Men det er veldig sunt å ha gjort den type regning her, som sagt, et par-tre ganger i livet, slik at vi skjønner den fundamentale teorien bak. Så skal vi senere se på noen regneregler som gjør at det litt voldsomme maskineriet her blir en del forenklet. Så la oss bare gå videre og se at, som sagt, det vanskelige her er å finne P av S via definisjonen. Det er litt teknisk, litt overkill på en måte. Og senere så skal vi utlede fundamentale regneregler som gjør at dette blir ganske mye forenklet. Men det kommer i en egen video. Så la oss gjøre oppsummering. Nå oppsummerer vi. Og ser at vi har en sannsynlighet her, og den ser vi at vi har delt inn den i to, eksperimentell sannsynlighet, som vi har en egen video for. Og den videoen her dreier seg om utfallssannsynlighet, eller bare sannsynlighet, som vi også bruker å kalle det. Det er den store tallslov som ligger til grunn for den videoen her, og utfallssannsynligheten. Så når vi har ett utfall, så vi at vi hadde da utfallssannsynligheten, eller den eksperimentelle sannsynligheten for ett utfall, som vi hadde i en egen video. Og den tilhørende utfallssannsynligheten er bare å ta den her og den der, og ta n lik uendelig, altså uendelig mange forsøk. Så legg merke til det at forskjellen på eksperimentell sannsynlighet og utfallssannsynlighet er bare det at her er n lik endelig. Og der n er antall forsøk endelig, for eksempel 500 eller 5000 eksperiment, eller bare et endelig tall, stort eller lite. Mens her så har vi altså uendelig antall forsøk, så det er en grenseverdi som vi tar. Eller slikt. Så igjen er den store tallslov som er fundamental i denne sammenheng. Og da sa vi at når vi hadde flere utfall, altså begivenheter, så hadde vi en utvidelse av den eksperimentelle sannsynligheten til eksperimentelle sannsynlighet for flere utfall, eller eksperimentelle sannsynlighet for begivenheter. Og da så vi at det var egentlig bare den lille bagatellen da, at indeksen går fra U til S, indeksen går fra U til S. Men den lille bagatellen der, tilsynelatende bagatellen, hadde faktisk en del regnetekniske implikasjoner, som vi så i en tidligere video. Så hva er da sammenhengen mellom de eksperimentelle sannsynlighetene her og utfallssannsynligheten? Jo, det er nøyaktig det samme som før, nemlig at vi har da denne her og denne der, men vi tar bare da grenseverdien når n går mot uendelig. Det er liksom den eneste forskjellen på eksperimentell sannsynlighet og utfallssannsynlighet,
er det at, som sagt, her er n lik uendelig, her er n lik endelig. Og det oppsummerer denne videoen her.